3 dømme. Ok? Vi tok så. Jeg vet her at om 20 år så skal jeg bruke 1 million. Og bare nå så har vi 20.000 kroner. Vi ikke komme opp på 1 million. Hvordan jeg skulle mine 20.000 kroner forrentes vi for at jeg kan få 1 million? Hva skal være den årlige renten og mine ulev og 20.000 kroner? Jeg kan bare si at jeg råkner med at det er synder høy renta man skal ha for at komme så langt opp på 1 million, tar man bare 20.000 kroner på 20 år. Men vi tar heldigvis en frimel til det. Så vi vet at rentan, hon er 1000 kvadratråd til 20 år av 1 million til så 1,1.0000 iver 20.000 minus 1. Hette det samme som å si at 1000 kvadratråden av 100. Jo. Minus 1. Det er det samme som å si 1,58 minus 1, og det er det samme som 0,8. Altså, hvis vi skulle ha 1 million om 20 år, hvis vi bare ha 1000 kroner nå, så skulle vi ha en forrenting. Så skal renta med 8,5%. Altså, det er nok så høyt. Sier det bare.